nok en gang forsøker norsk film å lage en skikkelig action fra et realistisk norsk miljø. Møt Ronny Ibsen, den eneste privatdetektiven i Hokksund, et lite tettsted nord for Drammen. Ah, Vilte Berg, hva i all verden gjør du her? Hey, Ronny, jeg vil at du skal skygge min kone. Trulte? Hvorfor i all verden vil du at jeg skal skygge henne? Jeg har på følelsen at hun har et forhold med en annen mann. Hva får deg til å tro det? Jeg vet ikke, det er det jeg vil at du skal finne ut, da. Hvorfor det? Du er jo privat etterforsker da, Ronny. Ja, selvfølgelig er det. Hvordan går det, Ronny? Har du fått tilbake bilen fra verste? Nei, den står der ennå, men jeg hadde flaks. Jeg får tilbake alt på kaskoen. Ja, det var fint. Hei, Lars! Hvordan går det? Ronny Ibsen, privatdetektiv på et lite sted hvor alle vet alt om alle. Hei, Ronny! Kommer du på Fru Wittenberg? Ja, når du sier det, så gjør jeg faktisk det. Ja, hun er på Sanden Hotel, rom 212. Der er det hver torsdag klokka 4. Ronny Ibsen, tøff, modig, smart og alltid et øyelokk foran sine fiender. Hei, Ronny! Du, har du fått tilbake bilen fra verste, eller? Nei, du, den står der oppe ennå, men jeg hadde flaks, for jeg får tilbake alt på kaskoen. Du, fru Wilte Berg er der inne og har stevnemøte med han Slakter Hansen. Det er sånn at du måtte fortelle meg det! Bam, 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 bam. Dilly! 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 Gjøse hva som har skjedd her, da. Et mord. Ja, Wilte Berg har skutt sin kones elsker. Ok, få dem ut. Nå, Ronny, har du fått tilbake bilen fra verste, eller? Nei, du, den står der ennå, men jeg har flaks. Jeg får tilbake alt på kaskoen. Katastrofe i Hokksund. Nok en actionfilm fra norsk film kommer på alle kinoer over hele landet. I hvert fall på den i Hokksund.